Ja, nei, det ble noe litt bråk i denne her hijab-saken. Jeg må nå si at det personlig, når jeg er her i Oslo, og selvfølgelig ikke på Sunnmøre, da det skulle noe tatt seg ut. Her i Oslo så gjenger da i hijab, så ofte jeg bare kan. Nå er det sånn at i og med at vi kan bruke det offentlig, så har jeg nå valgt å ta på med den og gå til jobb. Veldig praktisk, for at under hijaben så kan jeg ha veska mi, jeg kan ha en paraply, jeg kan ha egentlig hva jeg vil, og det er ingen som ser det, og ingen som bryr seg, og ingen som stopper meg, lar meg gå i fred. Og det er altså, det er kvinnefrigjøring, dette her, ja. Så, sånn er det bare, ja. Hive på sin hijab, komme seg på jobb, og gjøre det han skal, ja. Det er meningen med dette her, og det jeg vil oppfordre alle damer nå til å begynne å bruke hijab, egentlig, ja. Så slipper vi litt sexpress og alt dette her, bare fordi at vi gjenger rundt og frister mannfolkene med disse deilige kroppene våre, ja. Så ja til hijab, og ha en kjempefin dag. Ha det bra.